søndagen, da blir det ikke noe video, for da skal jeg nemlig være med på en sånn parade. Det nemlig cosplay against bullying, eller på norsk, cosplay mot mobbing. Så jeg er mot mobbing, så jeg vil gjerne filme alt det som skjer på denne paraden der da, så bare gled til det, folkens. Ukens spill, det det mange som det er veldig mange som har, det er mange som har snakket om i uka, det nemlig Overwatch. Overwatch et multiplayer førstepersonsskytespill, utviklet og utgitt av Blizzard Entertainment, avduket på BlizzCon i 2014. Understreker spillet samarbeidsvillig gameplay ved hjelp av et valg av ulike helter, hver med sine egne evner og roller i et team. Ukens video, det er veldig enkelt å få enkelt, for det nemlig gameplay-traileren til Gran Turismo Sport. Gran Turismo Sport en kommende racing-spill på PlayStation 4. Spillet vil inneholde tre spillmoduser: Campaign, Sports Mode og Arcade Mode. Både offline og online racing vil inneholde i spillet. Spillet har blitt beskrevet som forskjellig fra Prologue-titler sett i det siste i serien og vil inneholde med innhold. Via skal formelt ratifisere Gran Turismo Online Championship i det neste mesterskapet på The Sport Council-møte. To mesterskap vil bli holdt samtidig i løpet av året. Nations Cup, hvor spillerne representerer sitt land, og Producenter Cup, hvor spillerne representerer deres favorittbilprodusent. Når ratifisert, vil FIA analysere serien direkte som de ville med noen av sine andre race-serien. Vinnerne av mesterskapet vil bli hedret på FIAs årlige PMP-seremoni i Paris. Ukens chat-out, det går faktisk nemlig til Ole. Ole kommer fra Fauske i Nordland, og på den kanalen så finner du blant annet morsomme videoer som han roper ut til kameraet sitt i stua si, spillvideoer og hans gode venn Thomas som prøver på forskjellige ting, Q&A, forskjellige ting, og så andre greier. Så sjekk ut kanalen til Ole. Ukens challenge, det Whisper Challenge, for at reglene veldig enkle. Vi skal faktisk prøve å gjette hva de andre sier, med musikken i hjørnet og høstelvern samtidig også. Utta på deg igjen. Så da tenkte jeg at jeg starter med deg. Ja. Tilbakeslående. Barnevagn. Tilbakeslående. Hæ? Tilbakeslående. Og tilbakestående. Nei. Sånn som deg. Tilbakeslående. Tilbakesnående. Tilbakeslående. Ja, tilbakestående. Tilbake. Tilbake. Slående. Nei. Stående. Nei. Slående. Tilbakeslående. Tilbake. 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 Bra. Ja. Slående. Snående. Slående! Slående! Si at... Tilbakeslående! Ja, jeg kan tilbake. Hva det andre? Slående! Slående! Ja, tilbakeslående! Slående? Ja. Ja? Ja. Ja, ok. Ja. Neste. Ja, det er ferdig. Du har klart å gjette det. Ok.
Handlevogn. Har du startet? Handlevogn. Hæ? Handlevogn. Handle. Hva? Handle. Handle. Andre ting. Nei. Handle. Andre. Handle. Andre. Handle. Butikk. Andre. Handle. Hå. Handle. Andre og andre. Nei. Ikke andre. Handle. Jeg kan til, jeg kan til. Handle. Handle. Andre og andre. Handle. Vogn. Vogn. Anne. Vogn. Vogn. Andre. Nei, vogn. V-O-N-G. Jeg har det. Vogn. Vogn. Nei, sa jeg til slutt. Nei, det er ikke hun til slutt. Det er V-O-N-G. Handlevogn, eller hva tenkte du på? Bare vogn. Ok. Vogn! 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 Det er ikke mø! Vogn! Vogn! Har du skrevet over det, eller? Nei! Handlevogn! Annerledes? Ja, annerledes. Handlevogn. Andre boller. Handlevogn. Ja, nå blir det andre boller. Andre folk. Handlevogn. Handlevogn. Handle. Les på munnen. Handle. Andre ting. Ja, andre ting, ja. Nei, Robin. Ikke andre. Nei. Handle. Om an. Handle. Aldri. Handle vogn. Andre vogn. Nesten! Det slutter, det siste! Det er nesten! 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 Ja, nesten! Du er nære! Handlevogn! Handlevogn? Ja! Herregud, det tok lang tid! Å, herregud, det var vanskelig! Da tar vi det. Ja. Ok. Ok. Vannflaske. Vannflaske. Hva så visste du det? Jeg hørte dere, han sa det nettopp. Det er ikke høyt nok på musikken. Irukachi. Irukachi. Skal du ta det? Ja, ok. Ok. Irukanchi. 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 Jeg klarer ikke å si det ordet. Irukanchi. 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 Hæ? Irukanchi. Irukanchi. Iru! Snakk høyre! Iru! Kanji! Høyre! Iru, kanji! Ilu! Din tur. Nå kan du prøve. Iru! Kanji! Ilu! Iru! Ilu! Nei, Iru! Nu! Nub! Nub! Nei! Iru! Ilu! Iru!
Ilu! Vent da! Ilu! Ilu? Ilu! Ilu! Nei! Ilu! Ilu! Det er ilu kanji, ikke sant? Ilu kanji! Ilu, det er i hvert fall kanji! Ja! Ja! Så er det ilu! Ilu! Nilu! Ilu! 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 Ilu kanji! Ilu! Jeg gir opp, vent da! Ilu! Ilu kanji! Ilu! Du må være virkelig snakke høyere! Ilu! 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 Nilu! Ilu! Kilu! Ilu! Ilu kanji! Ilu kanji! Ilu kanji! Ilu! Billig kanji! Ei! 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 Er! Ja! Ilu kanji! Er du kanji? Ilu! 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 Kanji! Ilu kanji! Ilu kanji! Illusjon! Illusjon! Nei! Det er det! Ilu! Ilu kanji! Ei! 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 Nei! Ilu kanji! Nei, ikke skrive det opp, det har vært tull! Jo, kom igjen, tegn nå! Nei, nei, nei! Ilu kanji! Vi må prøve litt grann til! Ilu kanji! Ilu kanji! Ilu, ikke el! Er det under vann? Ja, det er under vann! Ja! Oppå vann? Nei! Under vann? Ja! Så jeg kan svømme, ja! Ja! Ilu kanji! Ilu kanji! Farlig! Farlig? Nei, ja, farlig! Det er farlig, ja! Ja, ilu kanji! Det der er lille... Ilu kanji! Ilu kanji! Jeg klarer ikke å si det! Ilu kanji! Ilu! Nei! Du vet den der brennmaneten på det bildet? Ja! Ja, det er voksmanetet. Hæ? Det er ilu kanji! Nei! Det er boksmanet! Blekksprut! Boksmanet! Hakkesprut! Boksmanet! Boksmanet! Boks! Firkant! Firkant! Boks! Boks! Ja, boksmanet! Boksmanet? Ja, men det er ikke det! Hva da? Iru kanji! Iru kanji! Nei! Det er jo at du sa det ikke! Det er bra, det er flink! Det sang vi ikke i går, ikke sant? Hæ? Det sang vi ikke i går! Sangen stoppa! Det tuller vi! Oi! Nei, vi råder på hvor han går for det! Han... Ja, ja, det er veldig... Jeg sa nesten at jeg sa illu kanji, iru kanji. Det er bare R. Ill er ikke fucking riktig. Hvem er det din tur da? Nei, nå er vi ferdig med det. Er det en til? Nei, vi er ferdig. Ja. Ok, så sier vi ikke et spørsmål. Det er... Tror dere på spøkelser? Ja. Skriv i kommentarer, tror dere. Og hvis du har en challenge vi kan gjøre i neste mandagsshow, så har du bare å skrive i kommentarfeltet under her. Så, tusen takk for mandagsshowet, så snakkes vi til neste gang. Ha det bra! Jeg tror på spøkelser. Ha det! Jeg er et spøkelse. Takk for at du så for oss.